Ja, ja, så sitter vi her da. Beste plassen i Storfjell. Det som er greia med Infobø at det første, det første folket møter her, så... For Victor, den, bli! Den opplevelsen vi gir dem er den opplevelsen de får av Storfjell, egentlig. Så derfor smiler vi og ber dem ha en fin dag videre. Og prøver å være så hjelpsomme som vi kan. Og prøve å flørte litt med dem over 40. Alt er viktig. Vi skal hele tiden holde styr på hvor mange pass vi selger, notere ned det. Kommer det folk som står på en eller annen liste, så har vi 1000 lister bak her som vi må holde styr på. Stryke ut. Ja, det er... Stemmer på en prikk! Greia nede på herretoalettet. Den må limes med en... Nei, teipes med en gaffateip. Vi har da gaffateip, ikke det? Ja, men det er ikke vår jobb å fikse. Vi er, altså, problemene formidles mye gjennom oss. Altså, det kommer noen til oss og sier, nå er det krise. De kommer og henter noe, så putter de bak her, så er vi ansvarlige for å for eksempel passe på det til noen kommer og henter det. Eventuelt å ringe videre og snakke, men det er veldig lite problemer som skjer, som jeg har vært på. Ja. Vi har hatt én klage, det var vel ikke vårt fel engang. Ja. Så vi tar jo imot klager og videreformidler litt til de ansvarlige. Så da ringer jeg stort sett bare. En eller annen sier at nå har den gjerne. Vi deler opp sånn at bongpengene kommer her. Billettpengene her, så vi holder det avskilt. Hvor går jeg nå? Og så går du opp i andre etasjen. Ja. Ha det bra. Ha en fin dag. Hvor lenge har du vært å sitte her? Nei. Sittet her siden... 5 år 9. 5 år 9 har vi satt her. Det er deilig å føle at man hjelper til å være med for så fint det er sånn.